Oi, ja, det var rart. Jeg følte nesten ble litt sånn trangt. Jeg har for store muskler, vet du. Men gjør jeg noe rart med hendene nå? Nei, men du har på en måte fjernet tommelen, som da mange bruker til å få et bedre grep. Ja. Som gjør at man også jobber litt med grepet. Ok, du får vise det en gang. Men det veldig mange gjør feil er at de bruker, altså de skal løfte hodet. Ja. I stedet for å bare holde seg nede eller jobbe med musklene. Så du skal heller dra det til deg, ikke dra hodet til? Vi skal på en måte sitte helt stille da, med hodet og egentlig bare se rett fram. Fram, og så lene tilbake. Tommeren er vekk da, ut av spill. Det gjør at man også jobber litt med grepet, som også hjelper når man skal ta og løfte andre ting da, med stang. Ja, for det merker jeg. Da er det sikkert lur igjen der da.